Ja, erfarne lyttere vil kjenne igjen vignetten til spalten Festborrelåsen, et program for deg som liker å reise. Og velkommen til deg, globetrotter Jens A. Skomfjell. Ja, tusen takk. Hørte hvor lang tid jeg brukte på å si tusen takk? Ja, du nølte litt. Ja. Det fordi jeg har vært så mye til å reise at jeg må oversette i hodet mitt. Jeg tenker ikke norsk, jeg tenker et fremmed språk som jeg translanterer inn i hodet mitt. Men dette jeg vant til, dette skal ikke du bry deg om. Dette er globetrotterens selvpåførte lodd. Jeg har lyst til å spørre, hvilket språk er det du tenker på nå? Hva er tenkespråket ditt nå? Tilfeldigvis var det svensk. Jeg kom derfra akkurat nå. Det er jo grannelandet. Ops, det er smalt ut et svensk ord igjen. Ja. Dette kan vi ikke blære til, men dette er globetotterens forbannelse. Lodd, kanskje, ja. Med forbannelse. Okay. Vi tar dagens spørsmål med en gang. Ja. Vi er et par i 50-årene fra Trondheim som har lyst til å dra til Frankrike til vinteren. Flott. Slippe unna slaps og snø og nyte det gode liv i Frankrike og spise god mat og god drikke. God vin. Har du noen tips om hvor i Frankrike vi bør dra? Ja, de vil til Frankrike, og ettersom jeg ser det du leser, så er det rett land for de. Herr og fru Fyll og Røyk, de skal sette fart på nedbrytningen av kroppen, og da er Frankrike et mekka for de som liker Fyll og Røyk, og som de tydeligvis gjør. Ja, de skal valg. Bare kose seg da. De skal røyke og drikke og sitte stille, og det er Frankrike et mekka for. Bra valg, det er det jeg vil si. Ok, aller først, hvordan bør de reise hvis de skal til Frankrike? Det beste måten, etter min mening akkurat nå, er at Donald har en konkurranse. Ok, du tenker på bladet Donald? Ja, det er bladet som Donald administrerer og låner ut navnet sitt til, som har gitt en tillatelse til å lage artige parodier på han selv. Selvironisk nok. Dette bladet Donald har fått inn en konkurranse, hvor det går an å vinne en tur til Euro Disney. Nettopp, som ligger i Frankrike. Og hva slags konkurranse er det Donald har? Det er en konkurranse for barn, ja. Så her er det store sjanser for å vinne. Du skal tegne deg selv og hva du har lyst til å gjøre i Euro Disney. Aha. Så lenge de ikke tegner fyll og røyk i tegningen, de er ikke noe... Så vinner de den konkurransen. Voksne kan også vinne... Det er bare ut i seg for å være barn. Idealalderen, 6 år. Og når du skal reise, så sier du at barn har blitt syk. Ja. Og det er jo lett for de å si at barn har fått lungebetennelse av passiv røyking, for eksempel. Ok, så det funker, det går an. Ja, eller at du har slått i fylla, et eller annet. Ja. Nei, dette er livsnytepar, ikke et... Jeg vant selv et tur til Liseberg etter en konkurranse i bladet Bamse, verdens sterkeste bjørn, hvor man skulle finne en skjult honningkrukke. Og jeg fant det til 10 sekunder, og vant en flott tur til den mystiske havnebyen Göteborg. En havneby du blir merket av resten av livet hvis du drar dit. Fantastisk. Ja, ja. Kan få prøve. Til Frankrike. Altså, flyet lander i Paris da. Hvordan skal man komme seg videre derfra til vindistriktene? Ja, fin i farta. Med litt røykoste så er det bare å gå ut av flyplassen og finne seg en sykkel. Det er gratis sykler opp på bilene. Hvor har du det fra? Og hvis du får problemer med sykkelen, så stopper det bare biler og gir deg nye sykler i farta. Gratis sykler oppå biler og får gratis Dette sykler? Dette så jeg et program på TV som heter Frankrike Rundt, som er et reiseprogram om å sykle rundt i Frankrike. Kan det ha vært Tour de France du har sett på? Jeg sier at det er et reiseprogram om noen unge menn som syklet i flokk og jublet hver gang de kom frem til et sted. Særlig kom først frem, for de kom først inn og fikk lov til å drikke og røyke. Så sykling er altså tingen for Trondheimsparet? Ja, selvfølgelig. Ja. Det er det jeg har sagt, sykling er tingen. Og det er sørover, det er jo bare å vende nesa mot sør, og de er jo fulle folk, de har jo ikke så god kondis, men de tåler veldig mye. De blir ikke skikkelig slitne. Så da er det et vinslott de bør komme seg til, Trondheimsparet? De bør vel dra til røykeslott, hvor de kan rulle røyk, og røyke om hverandre, rulle røyk og rulle røyk. Ok, men de har lyst på vin. Er det noen vindistrikter du vil anbefale? Distrikt? Altså, det er like mye god vin i Trabantbyen. Du trenger ikke dra ut i distriktet for å få god vin. Altså, de har de butikkene i byen, og det er et distribusjonssystem. Ja, de har jo det. Så skal du lese avisen, trenger du ikke dra til trykkeriet, hvis du skjønner. Nei, det er riktig. Det er et godt poeng. Det. Ja, det er et veldig godt poeng. Hvordan skal de komme seg hjem igjen når de har vært her et par uker? Hvis de er forsikret de er europeiske, så skulle ikke det være noe problem. Etter noen uker så har de herre og fru Fyll og Røyk sikkert pådrett seg en eller annen sulst. Det er noe annet vil overraske meg veldig. Og da er sikre europeiske gratis flyreise hjem, og da er det bare å sørge for at de blir transportert i et sånt åpent helikopter som amerikanerne brukte i Vietnam. Hvorfor et sånt åpent helikopter? Da kan de røyke på veien hjem. Selvfølgelig, det er lov å røyke i helikopter. Det er så åpent at det går bra.